Ny norsk forskning gir nytt håp for de mange tusen som lir av det kroniske utmattingssyndromet ME. Forskerne mener de kan bevise at ME er en fysisk sykdom. Jeg ble dårligere og dårligere over tid. Eirik Aksnes har levd som ME-pasient i flere år. Det startet med at kroppen hans ikke orket å gjøre dagligdagse ting. Og det var helt forferdelig å ligge sånn og ikke kunne vaske seg, eller føle seg ren og frisk, eller etter hvert klarte man ikke å spise selv heller. Det anslås at mellom 10 og 20 000 nordmenn lider av utmattelsessyndromet ME. Mange av ME-pasientene har fått beskjed om at de har hatt en psykisk lidelse. Alle var enige i at de måtte gjøre mer. Og jeg måtte tenke annerledes. Og jeg måtte ikke være så opptatt av alle symptomene mine. Men både Aksnes og andre ME-pasienter øyner nå håp om at ny forskning kan hjelpe dem mot sykdommen. I 2011 fortalte TV 2 at to kreftleger på Haukeland hadde funnet ut at en av medisinene de brukte på egne pasienter også hadde god effekt på mange ME-syke. Funnene vekket internasjonal oppmerksomhet. I've not seen results like this in any medical study in the 25 years that I've been in this field. Nå har legene fått flere med på laget og gjort et mulig nytt gjennombrudd innen ME-forskning. Ved å sammenligne blodprøver fra 200 ME-syke med blodprøver fra 100 friske, har de funnet en feil i energistoffskiftet til ME-syke. Dermed mener de å kunne bevise at det er fysiologisk forskjell på friske og syke. Pasientene ser ut til å ha problemer med å bryte ned sukker til energi. Og de opplever derfor en energimangel og en utmattelse. Det er på en måte en ventil som er skrudd litt igjen i pasientene. Og det kan forklare både en økt produksjon av melkesyre, men også en mindre effektiv energiproduksjon. Funnene kan også forklare hvorfor kreftmedisinen ser ut til å ha god effekt for mange av de syke. Det de samlede funnene i den studien vi nå publiserte viser, er at dette er en sykdom som ikke sitter mellom ørene til pasientene, men faktisk er i pasientens blod. ME-syke Eva Håvik har bidratt i de omfattende studiene. Hun har vært syk siden 2007 og jubler over funnene. At de nå har funnet ting som, viser at det jeg kjenner, det er faktisk... Det er faktisk sånn det er sånn kroppen min reagerer. Det er stort. Jeg tror en av de viktigste følgene av våre funn er at flere begynner å forstå at dette er en reell fysisk sykdom. Og det positive vi også tror denne studien viser er at dette er en sykdomstilstand som kan reverseres, og at pasientene kan ha mulighet til å komme tilbake til et normalt liv. Det som de presenterte fra Haukeland er veldig spennende, og det som andre forskere i verden er inne på spor av. Eirik Aksnes mener de nye forskningsresultatene fra Bergen kan være viktige for ME-pasientene. Det gir muligheter for å diagnostisere det, og det kan øke respekten for sykdommen. Og det kan også generere mer penger til biomedisinsk forskning, og det trenger vi fortsatt mer av.